var i ferd med å bli meg selv. Jeg skulle studere juss i de ærverdige universitetsbygningene nede i Oslo sentrum. Jeg skulle gå over plassen der P.A. Munch og Sveigård sto og skuet urokkelige og sprenglærde utover. Jeg skulle begynne det egentlige livet mitt. Jeg skulle bli student, og jeg skulle bli en intellektuell. Før jeg dro besøkte jeg farmor og fikk låne en av frakkene etter farfar. I tillegg skaffet jeg meg et par briller, selv om jeg strengt tatt ikke behøvde det. Frakken og brillene hadde jeg jo aldri våget å gå med hjemme. Det ville være helt utenkelig. Men i Oslo var alt annerledes. Der kunne jeg gå rundt med briller og i farfars gamle frakk uten at noen tok notis av det. Det var den frakken som han nesten ikke hadde brukt, men som var mer enn god nok for meg. Jeg pleide å gå ut alene om kvelden og kjenne et forunderlig velbehag bre seg i kroppen. Jeg ruslet oppover den stille Svensens gate der jeg leide en liten hybel og fortsatte opp mot Sankthanshaugen. Jeg stappet hendene godt ned i lommene, som var glatte på innsiden og mye større enn man skulle tro. Jeg kjente hvor godt frakken satt over skuldrene. Hvor vel jeg kjente meg det, i det hele tatt. Hvor bra livet tross alt hadde blitt. Hvordan alt omsider hadde falt på plass. Jeg krysset Ullevålsveien og fortsatte oppover de smale gangstiene som slynget seg mellom de høye, nakne trærne. Jeg krysset plassen foran den tomme gaten.